det er 6 år siden forrige trekspillgalla, det var i 1999. Og jeg bestemte meg da for, ikke flere nå. Nå er det metningspunktet mitt nådd. Jeg følte da at jeg hadde ikke mer å gi, og det var mitt løfte for meg selv. Men hvem har ikke brutt et løfte gjennom livet? I mellomtiden så fikk jeg 4 år på fylkestinget. Jeg har fylt 70 år, faktisk 71 år. Og så meldte en av mine bergenske kulturbabies, Anna Trekstad Klubb, sin 25 års jubileum. En milepæl for 25 år i det bergenske trekspillmiljøet. Og slikt bør markeres. Jeg har gjennom årene, føler jeg selv, gått gjennom og krysset de fleste europeiske grensene når det gjelder artistnavn. Jeg er kommet til årets jubileum. Herre min hatt. Vi har jo så mye godt i Norge. Innenfor egne. Bare å krysse fylkesgrensen. Jeg har et tett program med blanding av seniorer og juniorer. Vi må bruke de seniorene mens vi har dem iblant oss. Noe trussel. Og vi har masse deilige unge. Programmet tett og omfattende. Jeg skal ikke gå i detalj. Den oppgaven overlater jeg til kveldens konferansier. Øystein Wiig Rammøl, ta imot en skikkelig bergenser. Hallo. Dette er fellesorkestret, og det består av 5 klubber. Og orkester nummer 1 må jeg selvfølgelig ta først. De har 25 års jubileum i år. Det er Fana Trekkspillklubb. En kjempeapplaus for dem! Så har vi neste orkester, som er Foreningen Bergen Trekkspillorkester. Vi har Lindås Trekkspillklubb. Vi har Fjell Trekkspillklubb. Og så har vi Sund Trekkspillklubb. Og det skal du spille her nå, Ut mot havet, med Jon Normann Mandelin som dirigent.